føler at det er dia her, Fredrik. Ja. Akkurat der jeg står nå. Ok, hør. Vi må litt lenger ned den gangen her. Ok. Yo, halla brorsan, hjertelig velkommen til en helt ny episode av Brødrene Hagen. Hallo, det går da? Formen er fin, ass. Emmen din, hvordan er formen din, Kronaboy? Det går fint. Snart tilbake, back at the school, bro. Tilbake, back in business. Ja, bro. Etter å ha overlevd the corona. Krona slapp deg. Banker du? Krona slapp deg. Ja, vent, ja, Rune, her, ta den blomsten, Rune, chill. Kiss, Rune, sett den blomsten her, blokken her. Oi. Vårt navn. Fy flate, ass. Der da. Sånn. Bra. Det sattes ikke midt på den der. Det her er fredsblomsten. Ikke ta den, nei. Legg den her, da. Hvor sattes den ikke midt på blokken? Det trengte jo å bry deg om. Det her er fredsblomsten, ok? It's a peace flower. Ja. La være nå, ok? La være nå. Nå er det dødsblomsten. Nei, gå og legge da. Gå og legge da, Kiss. I forrige episode, bro, så spurte vi om å klare å nå 500 tommler opp. Dessverre så tror jeg vi tok litt vann over hodet. Jeg tror det var et litt for stort mål, så det nådde vi dessverre ikke. Jeg tror da 300 tommler opp er realistisk. Tror du vi får til 300 tommler opp, eller? Nei, jeg tror vi klarer 350 tommler opp. 350? Ja, det høres bra ut. Det høres veldig, veldig bra ut. Så da vet du i alle fall på hva du har å gjøre. Du får ta og legge en stor tommel opp i videoen her med en eneste gang. Så får du også ta og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Og kommenter under i kommentarfeltet på hva du ønsker å se oss gjøre på den scenen her. Kanskje du ønsker at vi skal ta oss dra på oppdagelsesferd og kanskje drepe dragen eller ta en wither eller dra til nether på hva du skal ta oss gjøre. Erik. Ja. Siden at du vant byggefighten. Mhm. Skal du få det her av meg? Nååååå, får jeg aldri dritt i dette? Ja. Jeg skal trekke opp den buksa, jeg skal slå til dritten der, da står du aldri i skinn. Kom i da! Ta den dritten din, jeg ga den dritten din. Ta den stringen, den gunpowder og rotten flesjen. Det som er planen og målet for episoden her, er å utforske den her caven som vi har her nå, siden at den er veldig, veldig stor. Han var litt smann. Og mål pusten lenger, Fik. Han var kiss. Ja, ok, du startet. Jeg starter, ok. Du starter. Ja da, rett til en magma-blokk da, din tulling. Det er så kapp, ass, det er så kapp. Men som dere vet, så spiller vi på 1.18, som er da for så vidt den nye oppdateringen til Minecraft. Det begynner jo å bli, jeg vet ikke, nå begynner vi gamle eller det, men det er en stund siden det har kommet i hvert fall. Og som dere ser, så har vi en gigantisk, oi, vi har en gigantisk cave foran oss. Som vi skal ta oss utforske litt i episoden her. Fordi at den er veldig, veldig, veldig stor. Og når jeg mener veldig, veldig stor, så mener jeg veldig, veldig, veldig stor. Like stor som rumpa til brødet. Kan diskuteres. Kan diskuteres. Ja, det er så gull. Det er så gull. Så vi har nå i alle fall, vi har nå prøvd, eller jeg har i alle fall prøvd da, på å få litt denne gress på toppen der. Så jeg vet ikke om jeg ser det herifra her, men jeg har i alle fall... Hva slags gress? Vanlig gress. Vanlig. Jeg vet ikke hva som er vanlig gress for det, men... Jeg prøvde i alle fall da, jeg skal ta... Målet mitt da, det er å bytte ut i alle fall den her øverste delen her med sten, og bytte om og gjøre om til gress da. For det tror jeg har vært veldig, veldig kult å få litt sånn naturlevelse på en måte i grotta. Det synes jeg har vært fett. Oh, god damn, sjekker jeg, bro, da. Åh, fy flate. Sjekker jeg, bro. Fytti steken, den er svær. Jeg lurer på hva som skjer hvis jeg... Ned med zombien! Ja, det var det, da. Her da, lysende blacksprut. Det gir jo overhovedet ingen verdens mening i Minecraft. Hva slags trenger vi lysende blacksprut til? Ja, det skulle nesten tro at de hadde litt gress med det her enn som har laget det her spillet her. Nå har jeg funnet den noteringen. Den tenker sikkert sånn, åh, for flate, ja, en lysende blacksprut. Det er genialt. Og se, han overlever. Brede, tar du den? Sjekk i zombien. Han overlever, ass. Åh, så fin du er. Du, Brede, nå skal vi spille her. Du skal ikke hjelpe å kose med en lysende blacksprut. Altså, jeg har høydeskrekk. Men fy flate, det er litt snakk om hvordan følelsene når du står utenfor kanten her, ass. Du er så tjukk at du sier blunk når du datter her. Vi er på minus 30, bro. Shit.
Damn. Oi, husk at dere vet. Ja, det var det da. Husk at dere vet, det var akkurat det. Wow, virkelig. Bare skje fremover her, bro. Skje fremover her nå. Altså, du skjer liksom tåke, for det er så langt. Og så er det jo for så vidt egentlig en mørk biome også, hvis det kan kalles en biome. Heter det biome når det er vi er her, sånn her, liksom? Jeg vet ikke. Hvor tar du av nå, nå? Du bailet det? Bare følg torchlysa. Åja, der jo. Jeg kudder, jeg så ikke det. Følg med da. Følg med da. Ikke åpne der, for der er lava. Ja, drit å slå meg! Bånda, ah, sorry. Sjekke her, da. Hva er det for noe? Hva er det vi tar? Kalkite. Satisfying lyd. Det var veldig satisfying også. Hva er det her for noe? Det er julestemning, da. I got some rhythm, I got some flow, you know that you are my bro. Altså, det må jo være noen flere diamanter her, vi har jo ikke funnet en eneste en, jo. Jeg tar den. Slapp av, bro. I got you back. I got you back, homeboy. Så skjer. Ja, bro! Vic? Ja? Har du hørt om det tikser med akkurat her så ligger det diamanter? Akkurat her så ligger det diamanter? Nei, jeg har ikke hørt om trikset her. Ok. Så det du gjør, du tar ut og graver deg tre hakk ned, eller fire eller fem, det bestemmer du. Sånn her. Ok, vent da, det kjenner noen zombies nå, pisser jeg sånn, så prøver å beskytte. To sikker. Ja, voldsomt mange zombies her også. Men det er jo ikke zombies, det er skeletten som er. Og så, føler du for å bare, det er noen tida bort på cirka, jeg føler det ikke. Det er borte her en plass. Men det er så kreft, eller? Her? Du kan ikke bare bygge rett ned tre blokkene ned, og så bare si at du føler... Her? Altså, du er i tannfen, liksom. Du er i junisen. Nei, det var ingenting. Skal vi prøve en plass til? Altså, er du Spider-Man, liksom? Prøve en plass til? Ja, ok. Ja, vis meg. Vis meg diamantebursen. Tar vi her? Mhm. Eller tar vi her? Nei, det er ikke jeg som har det der Diamond Spider-sensen. Nei, vi prøver... Her. 1, 2, 3, 4. Det er så kapp, det der. Det der er så kapp. Det der er så bullshit. Her, skjær. Nå fikk jeg Spider-sensen med deg. Nå fikk jeg Redstone, skjør du deg, he? Fan, du sånn. Jeg er bare bedre. Det der er så kapp, det der. Du har spånet. Skal jeg gjøre det igjen? Nei, du har spånet det. Du visste at du skulle ut det. Nei. Det er så kapp. Jeg har ikke gjort det. Det der er så kapp. Skal jeg gjøre det igjen? Ja, ok. Gjør det igjen da. Ta fra med det der... Corona-sensene som du har, eller noe sånt piss. Akkurat her. Akkurat her, ja. Skal bare ta den zombien, ass. Der. Finner du noe, Jimmy? Nei, det var ganske tomt, ja. Ja, ikke sant. Nei, topp, ja. For det var cap. Jeg må prøve en plass til. Ja, du skal få til å prøve så mange du vil, du. Jeg skal finne diamanter på den naturlige måten, skal du si. Hva mener du? Det var jo naturlig, det så du. Ja, kjempenaturlig. Kjernefekk. Vann gir alltid tegn til dia. Vann gir alltid tegn til dia, ja. Har noe mer slagord i det vokabularet ditt. Som for eksempel... Hva skal jeg si, ja? Lava gir alltid indikasjon til red zone. Kom hit, Frik. Ja. Gå an veien. Der er så jævlig kapp, dere. Der er så jævlig kapp. Du har... Der er så jævlig kapp. Nei! Jeg har ikke gjort noe. Du har ikke gjort noe. Du sier bare sånn, åh, den er her. Vent da, en annen prøve, ja. Vent da. Fjerne den driten. Ok, vann gir alltid indikasjon du så til diamanten. Ja, greit, det skal jeg prøve da. Ja. Vent da. Ok, vet du hva? Jeg føler at det... Åh, bam, sjakalaka, mohalan. Åh, tjekk, man, nå er den diamanten hele tiden her.
Jeg skjønner det. Åh, nei, nei, dæven, kjente jeg det her. Kom igjen da, kikk her da. Kom igjen da. Ingenting. Hvor er han da? Du er ute i nærheten igjen. Nei. Kom igjen da. Kjør, jeg sa det. Hva var det jeg sa? Jeg sa det trillet for meg min, kjør, så fant jeg, hæ? Ja, bra. Jeg følte nærheten. Vent da, nå får jeg ned et kall her. Åh, mashmahala, mahala. Åh, tjekkawa, lama. Åh, dæven diamant her. Stikk han. Hvor? Dæven, sjekker da. Jeg må grane til, hæ, sjekker jeg. Åh. Sjekker, hæ. Fy flate han. Jeg viser deg. Dæven. Se her. Bare kall meg en maiker du nå. Jeg er syk på fine diamanter. Jeg føler at det er diamanter akkurat her. Ja, du er der. Ja, ok. Pass på deg, og vent da du, det er lava rett nura, ja. Ok. Stikk, Ankis. Pass på. Åh, jeg ser det. Ja, du må være forsiktig, bro. Ok, jeg føler at det er dia her, Fik. Ja. Akkurat her står nå. Ok, vi hører. Ja, jeg er klar. Vi må litt lenger ned den gangen her. Ok. That was she said. Takk for at du så på videoen her, det var jævlig bra, slutt, ha det! Det var faktisk jævlig bra. Det var faktisk priceless. Åh, spådama brede. Åh, det er litt, vi må litt lenger ned her. Rett i en lava pit. Men det som er artig, altså, du har holdt bort det der tre ganger, du vet det. Men på den fjerde gangen så skjedde det. Jeg tror jeg kanskje har funnet veien hjemme nå. Jeg kommer, bro. Jeg kommer. Bare vær i kirka der. Bare vær i den kirka di. Kirkemøte, du må komme ned. Kom ned? Ja, jeg kommer til kirka. Slapp av. Ok, brorsan. Jeg er på vei. Jeg har med meg blomst. Spis av dere brødet som laget morges. Nei, men dæven døtte sikkert det. Sjekk jeg her, da. Ja, se her, da. Du har laget en grav der selv, og så har du laget en... kirka her. Jeg kan ikke sette ut, det er noen steder, sverre, men det fungerer bare å kaste en sånn. Jeg fikser det. Hvem er det som ligger her, Bursan? Nei, bare stå der, ikke sant? Ja. På mini... huset. Jeg kommer ikke i huset. I kirkehuset. På mini huset. Ja, jeg kommer da. Gå nederste rom. Prestehuset. Ja, da, som er... Nå er det preste... Ok, presterom, ja. Er det der? Ingen hemmelig inngang, da? Nei, ok. Nei. Sånn, nå sitter jeg i kirkehuset, i presterommet. Se her, da. Vi er i dag samlet for å takke farvel med Brede Lervei Hagen. Amen. That's it? Ja. That's it? Ja. Du vet at du respawner Minecraft, da, Mikkis? For at nå har vi jo, skal du se, 8 stykker, vær så god, her bro. Ta en. Så nå har vi jo, nå har du jo, du markerer at du har enda en kirke, jeg visste jo at du hadde en kirke. Så det heter kirkehuset, kirkehus, og så har vi selvfølgelig mitt hus, men det er Beast House, Beasthuset. For det er et Beasthus. Jeg har hørt om en rykte, ass. Ja. Respect my drip, bro! Respect your drip? Jeg ser ikke hva blokken heter. Dripstone? Jaaa. Åh, lød da. Drip. Vet du hva? Vi må ha den midten, vi må ha den midten. Vi må lage en fontene. Vi må lage en fontene av dripstone. Vi kaller det for drip fountain. It's drips, eh? Du er så drippy, ass, Frik. Ja, ikke sant? Smekke inn alt det der greiene her, ass. Så da må jeg si tusen hjertelig takk for at du så på videoen her. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp videoen. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du ønsker du skal gjøre neste episode. Og så får du abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det. Og så snakkes vi veldig snart igjen. Er det ikke bra det? Jaaa! Ha det bra! Så snakkes vi. Ha det bra.